Hei, i denne forelesningen skal jeg se nærmere på hvordan bedrifter kan, med utgangspunkt i sitt produkt, bygge en merkevare. Du omgis hele tiden av merkevarer. Tenk at du spaserer nedover en gate, sånn som her på Region Street i London. Det som gjør at forretninger skiller seg fra hverandre, og som gjør at du vet hva som befinner seg bak fasaden, det er merkevarer. Både i form av selve forretningen som merkevare, men også i form av de merkevarene de ulike forretningene selger. En merkevare er summen av alle assosiasjoner kundene har til et produkt. Merkevaren er på en måte den totale opplevelsen av et produkt. Og husk at et produkt kan være en vare, tjeneste, tanke, idé, sted, person. Alt som har verdi, og som kan selges, er egentlig et produkt. En merkevare er altså summen av alle assosiasjoner kundene har til et produkt, et firma eller en person. Altså hva kunden sier når de skal beskrive produktet. En sterk merkevare betyr at disse assosiasjonene er enhetlige og tydelige. Dvs. Si at det folk flest har de samme assosiasjonene. Mens varemerke, som er et ord som ofte forveksles med merkevare, kun er et grafisk symbol eller en ordkombinasjon, f.eks. Coca-Cola, så er merkevaren den verbale delen av varemerket. Det vil si det man tenker på når man ser eller hører om et varemerke som Coca-Cola. En merkevare er alle de assosiasjonene og tankene som skapes oppi hodet når du ser eller hører om merkevaren. Mens varemerket, som sagt, er selve symbolet uten assosiasjonene. Det er derfor kjempestor forskjell på å ha et varemerke, Det har nesten alle bedrifter, å kunne tilby markedet en merkevare. Det er det ikke alle bedrifter som kan. En merkevare er et slags kvalitetsstempel. Altså en kjent merkevare har visse ting ved seg som kunder liker. Og det å bruke en merkevare gir deg en følelse av identitet. I mine klasserom så ser jeg veldig mange elever som bruker Mac. Ikke det at elevene kanskje har noen sted der det er behov for å bruke Mac i undervisningen, men det å bruke en Macbook gjør deg til medlem av Mac-gjengen, på en måte, og det bygger en eller annen form for identitet. Hvorfor bruker bedrifter masse tid og ressurser på å bygge merkevarer? Jo, en sterk merkevare vil øke bedriftens verdi. Merkevaren kan gjøre det enklere å få solgt produkter, og kan ha betydning for å lykkes med en bedrift. Klarer du å skape en relasjon til kundene dine via merkevarebygging, er det sannsynlig at de forblir kunder over lang tid. Og du trenger ikke å bruke så mye markedsføringsressurser på denne typen kunder, fordi de foretrekker din merkevare framfor andre merkevarer. Den tilleggsverdien en sterk merkevare gir, kalles merkeverdi. Tenk deg en verden uten merkevarer. Du går inn i en dagligvareforretning, og ingen merkevarer gjør at det er nesten umulig for deg å velge hvilket produkt du skal velge. Så du kan kjøpe chips, men du vet ikke hvordan type chips det er. Du kan kjøpe brus, men du vet ikke hvordan type brus det er. Du kan kjøpe Cornflakes, men du vet ikke hvilken type. Men så fort du ser merkevarer, så har du en mulighet til å skille produktene fra hverandre. Som tidligere nevnt, så kaller vi et produkt en merkevare når produktet har verdi og får tilleggsfordeler i kraft av selve merket. F.eks. så er bilmerket Volvo assosiert med verdiens sikkerhet. For bilmerket Jaguar så er status en tilleggsfordel. En merkevare blir ikke til av seg selv, men er et resultat av en prosess over tid. Når bedrifter strategisk bygger merker slik at det blir tillagt verdi, får det tilleggsfordeler, og kjennskapen til produktene øker. Dette kaller vi merkevarebygging. Målet for merkevareprodusenter er å etablere seg i kundenes bevissthet. De ønsker at merkedere skal gi positive assosiasjoner hos kundene, i form av tilleggsfordeler og gode verdier. Dette kalles gjerne top of mind awareness, og det merkevarebyggerne og merkevareprodusentene ønsker, det er at du, når du føler et behov, så skal du automatisk tenke på deres merkevare. Jeg kan ta et eksempel på det, som er litt, kanskje litt spesielt. Men tenk på støvsuging. Å støvsuge er ikke gøy. I USA så heter Å st støvsuge kaller man gjerne for 'to hoover'. Og det er rett og slett etter støvsugerprosenten Hoover, som hadde en veldig, veldig sterk merkevare på støvsugermarkedet i USA eh, rett etter andre verdenskrig. Så sterk at eh, det å gjøre funksjonen til maskinen de produserte, ble navnet på å støvsuge. Hvis du tenker deg litt om nå Hva kaller du egentlig å søke på internett? Jeg kaller det å google. En ganske sterk merkevare når det å søke på internett faktisk heter å google. Det har blitt et verb i språket. Merkevarer har ulike funksjoner, og jeg skal se litt nærmere på de nå. For det første så skaper merkevarebygging differensiering mellom produkter. Altså, det gjør at du kan enklere skille et produkt fra et annet. Så forbrukerne vet hvilke typer produkter som står i og De tilleggsverdiene som blir skapt rundt produktet gjennom merkevarebygging, skal gjøre at du både gjenkjenner og foretrekker, men også kjøper et bestemt produkt framover. Og da fremfor andre produkter i samme kategori. To av bedriftene som kanskje er best på merkevarebygging, og som på en god måte klarer å skille produktene sine fra hverandre, er jo Pepsi og Cola. To ganske like produkter, men gjennom strategisk merkevarebygging over veldig lang tid, så klarer de å skille produktene fra hverandre på en veldig god måte. Og Noen drikker bare cola, noen drikker bare Pepsi. Det finnes veldig mange produkter, altså det er et helt enormt utvalg av produkter. og Det kan jo gjøre det vanskelig for kunden å velge. Ofte velger jo kunden produkter som vi kjenner fra før, og da gjerne kjente merker. På den måten kan merkevarer hjelpe kundene til å ta valg og forenkle kjøpsprosessen. Fordi det føles tryggere for kunden å kjøpe merkevarer, siden kunden da kjenner produktets kvalitet. Og Det kan jo, som nevnt tidligere på MacBook-eksempelet, gi kunden økt tilfredshet i form av følelsen av tilhørighet, eller å få noe ekstra i form av noen tilleggsfordeler og, eller verdier som assosieres med produktet. Men en merkevare gjør det enklere å handle, fordi du kan ta valg på en enklere måte. Merkevarer gir også økt kundetilfredshet. Du føler at du får noe ekstra, selv om du kanskje egentlig ikke får det. Fordi en kjent merkevare oppleves å ha høyere verdi enn mindre kjente merkevarer. Da føles det tryggere å kjøpe merkevarer, siden forbrukeren kjenner produktets kvaliteter godt. En merkevare består av mange delelementer som til sammen skaper merkevaren. Disse kalles merkeelementer. Og her er det viktig å påpeke at ikke alle merkevarer bruker alle merkeelementene samtidig. altså Det går an å skape seg en merkevare uten å bruke alle merkeelementene. Man kan se på de ulike elementene på en måte som en blomst rundt merkevaren. En merkevare består gjerne av et navn, f.eks. Coca-Cola. Knyttet opp til navnet er det kanskje en farge, f.eks. rødt i Coca-Cola sitt eksempel. Man har gjerne en logo, som en skrift, et bilde, som gjør at bedriften skiller seg ut fra andre bedrifter. Noen merkevarer har en lyd. Det er jo litt interessant. Men det er noen sanger, noen lyder, som gjør at du automatisk vil tenke på en merkevare. Noen merkevarer har et helt spesielt design som gjør at de skiller seg fra konkurrentenes merker. Man kan f.eks. tenke på en boks med Red Bull. Har et helt typisk design som skiller seg fra andre typer energidrikker. Noen merkevarer er assosiert med lukt. Hvis man har vært inne i en Rituals eller en Lush-butikk som selger såpe og sminke, og den type ting, så der er det en lukt som assosieres med merkevaren. Hvis man har vært i utlandet og handlet på Abercrombie Fitch, så har man fått med seg klær hjem som lukter Abercrombie Fitch. For de har en egen lukt assosiert med sin merkevare. Man kan ha et slagord. Mange bedrifter har det, som er en del av merkevaren. Og man kan ha en merkekarakter, altså en person, enten levende eller eh, tenkt person, som er liksom, ansiktet utad til bedriften. Tenk bare på Ronald McDonald hos McDonald's, eh, f.eks. Hvis vi bruker Coca-Cola som eksempel, så har jo Coca-Cola en Typisk et navn, en tydelig skrifttype, en klar farge Og også et design som skiller seg fra konkurrentenes. Når du ser Coca-Cola-logoen Hvis du hadde tatt vekk skriften, så hadde du sett at det var Cola uansett. Og hvis du legger på flasken, så ser du jo at den også har et helt eget design, som gjør at du skiller produktet fra konkurrentens produkter. Når vi går fra Coca-Cola sin jeg vil påstå, ganske glimrende merkevarebygging, så trenger vi ikke å gå så langt for å finne norske bedrifter som også er veldig veldig gode på merkevarebygging. Tenk bare på Vips, et produkt som for fem år siden knapt fantes, og som har blitt et produkt alle i Norge bruker. Og det å overføre penger via mobil kalles jo nå å vippse. Så VIPS har på kort tid klart å bygge seg et fantastisk godt, god merkevare, og en veldig sterk merkevare. Og norske forbrukere har liksom trykket VIPS til sin, sitt bryst. Det er ikke sikkert det er teknologien som er det mest øh, spennende her. Det kan jo hende det er merkevarebyggingen som har gjort at VIPS har blitt så populært som det, det har blitt, fordi det finnes konkurrerende tjenester, men de er på en måte ikke til stede på det norske markedet.